Ingen som er gifta. Jeg vet ikke. Kan jeg be om noen gidder å ta den? Så setter jeg veldig pris på. Jeg tror han må bæsje. Ja, bæsje, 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 bæsje. Kjære, bæsje, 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 bæsje. Hvor er bæsjeplassen han nå? Det vet jeg ikke. Helvete, altså. Ta bånden. Ja, ja. Nei, det går.